Hejsan, mitt navn det er Espen Føgstad. I denne videoen her så skal vi se på hvordan vi kan gjøre et bilde skarpere i Photoshop Lightroom 5. Bildet vi skal jobbe med det er dette bildet her. Og det er veldig greit å jobbe med fordi at det har en uskarp bakgrunn og et skarpt motiv. Panelet vi skal bruke for å gjøre et bilde skarpere, det finner du i Develop-modul. Og her nede så har du et panel som heter Detail. Det er det du skal bruke for å gjøre et bilde skarpere. Her har du alle spakene som lar deg påvirke skarphet. Og her har du faktisk alle spakene som lar deg fjerne støy i et bilde. Og grunnen for at disse to her er plassert i samme panel er fordi at disse her påvirker hverandre. På den måten at når du gjør noe skarpere, så legger du til støy. Når du fjerner støy, så gjør du noe mindre skarpt. Derfor er de plassert sånn at du kan jobbe med begge to samtidig. Og her har du et utropstegn. La oss se hva det forteller oss. For en mer presis preview bør du zoome inn til 100% visning. Og grunnen for at du bør zoome inn til en 100% visning er fordi at det er vanskelig å se hvordan disse spakene påvirker bildet ditt hvis du ikke er på en 100% visning. Og da skal vi bort i Navigator-panelet og trykke på 1-1. Da går vi til 100% visning, og i noen tilfeller så kan det til og med være greit å gå til en 3-1. Men i denne videoen her så skal vi holde oss til 1-1. Og før jeg begynner nå å se på hvordan jeg gjør dette her skarpere, så skal jeg rydde brukergrensesnittet litt. Jeg trykker på den, og den, og da er vi klar for å begynne å se på hvordan disse spakene her fungerer. Vet du egentlig hva som skjer når du gjør noe skarpere? La meg prøve å forklare hva som egentlig skjer. Da går vi til 3-1 visning. Ok, så et bilde, det inneholder farger, og det inneholder kontraster. Her har du en klar kontrast. Du har noe som er gult, og så har du noe som i dette tilfellet her er litt sånn mørkbrunt. Mellom dette området er det en kontrast. Når jeg gjør noe skarpere, så øker jeg graden av kontrast mellom et område og et annet område. Og når du øker kontrastene mellom sånne områder, så oppleves bildet som skarpere. Så det er det som egentlig skjer når du gjør et bilde skarpere ved hjelp av disse panelene her. La meg gå til 1-1. Og så skal vi nå begynne å se på hva er det disse fire forskjellige spakene her egentlig gjør. Den øverste spaken, den heter amount eller mengde. Og den er jo litt lett å forstå. Det er rett og slett mengden skarphet som blir lagt til et bilde. Sånn, eller sånn. Ok, så den er enkel å forstå. Under har du noe som heter radius, og noe som heter detail. Disse her er litt lik, og det denne her gjør. La meg holde inne alt når jeg drar på denne spaken her for å illustrere best mulig. Jeg snakket jo i sted om at du hadde masse kontraster i et bilde. Denne her lar deg påvirke hvor mye kontrastfylte områder skal påvirkes av skarphet. Ok, la meg øke mengden skarphet som blir lagt til, skal vi se, vi skriver 100 selv om det er litt mye. Ok, 0,5, 3, så det er forskjell. Ok, det var radius, detail fungerer litt annerledes. Det denne her gjør, du har masse kontrastfylte områder i et bilde. Noen er sterkere enn andre. For eksempel, dette området her det er en sterk kontrast, men så har du noen områder her som kanskje litt mindre. Øker jeg den, så forteller jeg Lightroom 5 at han skal være mindre kresen på hvor han legger til skarphet. La meg øke den, og så øker jeg detail ganske mye. Se hvordan det påvirker bildet. Da blir bildet veldig, veldig stygt faktisk. Så det denne gjør, den påvirker da hvor kresen denne skarpheten her skal være på kontraster. Øker jeg den, så er han lite kresen. Senker jeg den, så blir han mer kresen. Da vil kun skarphet bli lagt til områder med sterk kontrast. Øker den, blir skarphet lagt til alle områder, til og med de med små kontraster. Og så har du masking til slutt. Det er kanskje min favorittfunksjon. For det vi kan gjøre her nå. Nå kan jeg legge til ganske mye skarphet. Skal vi se. Jeg tar den opp til 80. Virker passende i dette tilfellet. Radius har ikke lyst til å påvirke så veldig mye.
Jeg synes en fungerer bra. Detail har jeg heller ikke lyst til å påvirke. Nå skal jeg ta og zoome ut, og så går jeg til sånn, fit to view, og så holder jeg inn alt på tastatur eller option, og så drar jeg denne maskegreien. Så når hvit, da er det alle områder som blir påvirket av skarphet. Når jeg drar denne mot høyre, så blir det mindre og mindre områder. Og nå er det kun de områdene som er hvit som vil bli skarpere. Og jeg tror sånn cirka her. Rundt her er passende. Sånn. Og så tror jeg jeg kan komme unna med 100 her. Jeg zoomer inn, går til 1:1. Hva med 3:1? Nei, det er litt vel nærmt. 1:1. La oss se på før og etter. Kontroll, alt, shift, pil opp. Før, etter. Bildet er blitt skarpere, og det er blitt, jeg tror vi kan komme unna med enda litt høyere. Kanskje gå hele veien til 130. Det som er tingen er at utenfor hvilken type bilder du jobber med, og hvor mye masking du legger til, så vil du kunne gjøre forskjellige ting med hvert bilde. Så det er litt individuelt hver gang du jobber. Noen ganger så kan du bare legge til noe skarphet, og andre ganger så kan du komme unna med å legge til veldig mye skarphet, sånn som i dette tilfellet her. Og det er slutten på denne videoen her. Mitt navn er Espen Føgstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.